Come on to my house, come on to my house. Come on to my house, come on to my house. Come on to my house. Hey! Tusen takk for sist. Nå vi i gang igjen. Og hjertelig velkommen til årets utgave av Fashion Awards. Are we choking on the ground? This island is about to break in two. Earthquakes turning me over. 100 ways of ta varmt imot arrangør av Fashion Awards, Jan Schüssler. Jeg må jo få spørre deg når jeg først har deg her. Hva er det som er bakgrunnen for at Fashion Awards blir arrangert? Utgangspunktet som startet det hele var vel egentlig at man ønsket å gi en påskjønnelse til unge norske designtalenter. Fordi at det er ikke lett, særlig ikke tidligere, å være ny norsk designer i Norge. Vi i Fashion Award reiser jo blant annet også på høsten i forkant av prisutdelingen som går annet hvert år rundt med en Norgesturné hvor vi besøker de største byene for å forsøke å knytte kontakt da mellom motebransjen sentralt her i Oslo og også i motemiljøene rundt omkring. Spesielt da med tanke på designerne. Til å dele ut denne prisen så har vi funnet oss en mann som virkelig vet å sette pris på vakre kvinner. Tidligere vinner Mia Gundersen holder stilen og flott kledd til enhver anledning. Lise Karlsnes, frontkvinnen i Briskeby, har et gjennomført lekent image. Hun er rocka og sporty. Inga Marte Torkelsen og Ine Marie Eriksen, knoll og tott på Stortinget, går på tvers av kleskode og parti. Silje Nergård klær seg i enkle og rene linjer, og med en helhet som er elegant og stilig. Sylvani Bryson klær seg friskt og ungt, og er smakfull i uttrykk og detaljer. Så ta godt imot Jahn Teigen! Det er langt å gå. Her står det et navn. Årets best kledde kvinne for 2002 er fra Tønsberg. Lise Karlsnes. Lise Karlsnes, hun leker. Hun leker med forskjellige stilarter. Hun blander det skikkelig rocka med noe litt mer elegant. Hun er vel den norske kvinnen i dag som virkelig setter sammen klær på en veldig spennende og spesiell måte. Og selv om hun kanskje ikke er den som har vært mest fremtredende i media i år, er hun der hele tiden. Hun er i bevisstheten vår. Vi ser henne rundt omkring, og hun er stilig hele veien. Tusen takk for prisen. Det er en ære å bli kåret til Norges mest velkledde kvinne. Jeg kan dessverre ikke være der sammen med dere i kveld, for vi er i Frankrike og spiller en plate. Men dere får ha en fantastisk kveld videre, og skål høyt med champagne. De er unge. De er fremadstormende. Det er Furia! Hide your misery and show me.
skal vi finne ut hvem som blir årets designer. Catulla er vår eneste norske selvstendige skodesigner. Arne og Carlos er eksentriske beboere på en jernbanestasjon i Valdres. De er inspirert av Dolly Parton og har et internasjonalt image. Tommy Løland startet som smykkedesigner. Han lager også belter og vesker. Julie Skarland, vår nye internasjonale designstjerne med base i Paris. Wenche Lykke, kongelig prinsessedesigner med særpreg og egenart. Da skal du få lov å sprette konvolutten. Skal jeg holde denne, kanskje? Det blir ikke å passe på. Da blir det spennende, så. Funker. Årets designer for 2002 er Julie Skarland. Fagjuryen valgte i år å gi prisen til årets designer til Julie Skarland. Julie Skarland vant fordi hun er en av de designerne som har gjort seg mest gjeldende gjennom en årrekke. Stilen til Julie er litt naivistisk. Den er litt barnslig. Julie Skarland er en designer som bruker ganske mye nordiske elementer i sine kolleksjoner, og er derfor en verdig representant for årets designer. Hey boy, what you gonna do? When she comes after you, hey boy, what you gonna say when she calls out your name? The silver girl will blow your sins away, and it will pour. There'll be a hurricane. Vi deler ut prisen til årets best kledde mann. Og til det så hadde vi lyst til å invitere to unge kvinner. Tine Christensen og Nicole Lacey! God applaus igjen! Det er mange som kunne vært kandidater til denne prisen. Men de nominerte er... Bent Skammelsrud, best av toppspillerne til å kle seg, og juryen mistenker ham for å ha en velfylt garderobe med designadresser. Skuespilleren Kåre Conradi er gjennomført stilig, både i vesen og klær. Midnight Choirs Paul Flåte har også gjort seg bemerket med egen soloutgivelse og ny dress. Fotograf Marcel Lienhoff, fjorårets stiligste brudgom, og fremstår alltid moteriktig og elegant. Jon Almås er usedvanlig velkledd, og hvem er vel flottere enn han i smoking? Og årets best kledde mann er... Paul Flåte! Juryen valgte Paul Flåta som best kledd mann, fordi han er hakket lekrere enn andre norske menn i tøyet. Han har blant annet vært og kjøpt seg en kjempefin dress i Texas av en designer der som heter Emanuel. Og den er rålekker, den er indigoblå, med diskret broderier, lang jakke. Det er såpass modig gjort, altså det er hakket modigere enn de fleste norske menn tør å være, og det skal han premieres for. It's okay. Jeg vil gjerne takke Manuel i Nashville, og Zenon, og kjæresten min. Skål!
Og her de nominerte I kategorien for årets verst kledde. Dan Børge Akerø. Han har vel egentlig tviholdt på 80-tallet forholdsvis lenge. Litt for lenge vil mange si, og så det kanskje på tide å bytte strømleverandør. Leif Hagen, den stilen har aldri vært inn I det hele tatt. Men det har jo ikke, det vel ikke så mye, altså, det ikke så mye, det ikke bare klesstilen, her det også ansiktet. Men det har vi tatt vekk av hensyn til mindreårige seere. Det Nils Arne Eggen, Godfoten. Det liksom, vi sier ikke at du skal gå rundt I smoking på Lerkendal, men kanskje, kanskje finne noe litt mer ordrett. Han ser jo ut som en hver parktantes våte drøm. Det rart han ikke har knapper I buksa, så bare kan ta legge ned og bytte bleie på han når det begynner å lekke. Silje Stang, jeg ikke enig I det da. Det ikke jeg som har plukket ut disse her. Jeg synes at Silje Stang har sånne klær som jeg bruker privat. Men ok, hvis dere synes at det feil, forbanna om trendnisser, så synes dere vel det da. Og så Valgerd Svarstad Haugland. Det kombinasjonen, altså dårlig klesmak, kjedelig klesmak og mildt sagt null personlig utstråling. Det fører ikke til at man fyker opp på meningsmålingene. Heidi Hauge, country-dronninga. Hun selger mye plater men, og har tjent mye penger, men ikke brukt så mye av dem på klær. Enda. Men det kan jo komme. Det første var, ja, kunne gått, altså, hvis hun kunne blitt litt mer sånn Dolly Parton, synes jeg hadde vært kult. Rett og slett hatt også pumpa inn et par kilo silikone I frontpartiet, og så fått en gul parrykk, så hadde mye vært gjort. Der, så det hun her. Først, hun som var med I første Robinson-ekspedisjonen. Elisa Røtterud. Fortsatt ikke fått tilbake kiloen hun tappte. Og kler seg mer som en sånn sinnsvak papegøye I narkorus. Jeg sier ikke at hun bruker narkotika, jeg sier at det ser litt sånn ut. Rune Gerhardsen. Forferdelig antrekk, Rune, og må ikke bruke blå skjorte, for det veldig stygt. Skjorter bør strengt tatt ikke ha farger inne I dresser. Bruk hvit skjorte. Det ikke noe fint med blå skjorte, eller rød skjorte, eller gul skjorte, eller grønn skjorte. Det finnes noen kule skjorter med mønster på, men det tror jeg kommer ikke ut å skjønne allikevel. Så bare hold deg til hvitt. Fredrik, det går dårligere og dårligere. Først og sist har du blitt forbigått av det utrolig bra satireprogrammet Nytt på Nytt. Jon Almås har gått forbi deg som fredagskongen, og hvis ikke jeg tar helt feil, så går Jon Almås rett forbi deg I kleskåringen også. Du på verstkledd-lista. Ja, begynner å bli gammel nå, Fredrik. Det var det. Og så vinner det I kategorien Årets verstkledde mann. Så går seieren overlegen til kirschmaleren Odd Nerdrum. Her. Odd Nerdrum, han burde jo egentlig vunnet hvert år, fordi han har jo den skjortelen på seg alltid. Og det jeg har fått høre av veldig sikre kilder at under den skjortelen så han faktisk helt naken. Han går rundt med hele utstyret I fritt... Det nok ikke så stort som det han har malt det til på det bildet, men I hvert fall det han har av utstyr, det henger og slenger mellom bena på han I fritt fall. Han blir jo eldre han også, så tyngdekraft, ok. Men I hvert fall under den skjortelen kan du drikke champignon, der det mørkt og fuktig. Og du har altså da vunnet verst kledde mann, Odd. Og vinneren av damene, hele Norges sexsymbol, Gry Jannicke Jarlum. J. Diva. Gry Jannicke, du har kanskje fått noen råd og tips fra disse utenomjudiske vennene dine, men du skal få et godt tips av oss også. Du får ikke noen pris, bare begynn å handle et annet sted enn det du gjør. Lykke til. So get ready for the motherfucking diva queen. Hey, are you ready? Love me. Vi har en meget viktig pris vi skal dele ut. Det nemlig årets fagpris. Den deles ut til enkeltpersoner, prosjekter eller selskaper som har bidratt på et kvalitativt høyt nivå til å sette norsk motebransje på kartet. Og til å dele ut denne prisen så har vi fått selveste Eliza Doolittle og Mr. Higgins. De kommer direkte fra forestilling på Oslo Nye Teater, så ta godt imot Heidi Jermensen og Kåre Konradi! Kjære alle sammen, og det meg en stor glede å dele ut, ikke dele ut,
Ikke del ut, men del ut. Ja. Ok. Kjære alle sammen, det meg en stor glede å dele ut årets fagpris. Nei, altså gjør det du da. Ja, gjør det du. Ja. Det du. Ja. Ikke re-ru. Gjøre-ru. Det du. Kjære alle sammen, det en stor glede for meg å dele ut årets fagpris. De nominerte Tina Holt Norges første og fremdeles beste fotoagent under navnet Teen Agent. Frelsesarmeen nominert for den enestående Boken om såpe. Warner får sin ansiktsløftning av hele konsernet og spesielt statushevingen av Dressmann-kjeden. Husfliden nominert for Norsk Flid-prosjektet som bringer vår kulturarv inn I en ny tid. Fjords, norsk banebrytende moteblad med internasjonal fremgang. Og vinneren Og vinneren Fjords. Det fint. Fagjuryen har I år delt ut årets fagpris til bladet Fjords. Fjords ble startet av tre ildsjeler som startet bladet helt på egen hånd uten noe finansiell støtte. Fjords antageligvis det mest banebrytende norske magasinet vi har I dag. Det selges I dag I hele 12 land over hele verden og har knyttet til seg noen av verdens mest kjente fotografer, illustratører og kunstnere. Hallo? Vi I Fjords veldig glad for å få den prisen her, og vil veldig takke alle våre bidragsytere, fotografer, skribenter og alle som har stått på for oss. Uten dem så hadde ikke vi kunne gitt ut bladet. Make love, not war. Røyksopp, vår nye internasjonale supergruppe med generasjon X-Image. Hertugen, punkrockbandet Turbonegers teatralske frontmann. Robert Stoltenberg, vår nasjonale kameleon, som privat en nøktern, men stilsikker herre. Prinsesse Märtha Louise, trollbandt mote-Norge med sin forvandling fra hestejente til eventyr og moteprinsesse. Nemi image-ren og en stilsikker tegneseriedame med brodd. Vinneren av årets publikumspris, det Robert Stoltenberg. Jeg må bare få lov å takke. Jeg veldig lei meg for at jeg ikke kan være til stede og motta denne prisen. Men jeg må si at jeg har jo fått ganske mange priser I løpet av det siste året, men denne prisen skiller seg ut I den forstanden at ikke noe til forklaringen for de andre prisene, men det I hvert fall jeg tror den mest visuelt sett morsomste og vakreste prisen jeg har fått, og også kanskje mest uventede. Jeg ser ikke på meg som noe sånn kjempe motemenneske, men hvis, holdt på å si, min nøkterne stil kan bidra til inspirasjon for andre, så synes jeg det en utrolig stor tillitserklæring. Om jeg ikke den best kledda I hela Norge. Så fan med den mest sexiga. Jag fick en donge med fiskebollar men ändligen kan jag få en statuett. Ja. Och denna statuen här, den ska få lov att stå och skinna över spegeln som en påminnelse till systrarna mer ut. Du kan köpa massa kule kläder visst du är helt sån där uppe I huvudet, men visst du är lite där uppe I huvudet på dina kläder. Där är det bra, ikke sant? Ändligen är det någon som vet hur man ska designa en pris också. Tusen tack. Anyway.
Det er få mennesker som har brukt så mye tid og krefter som kveldens vinner av æresprisen. Og det står altså oppi her at aftenens ærespris gis til moteukens mangeårige trendtalskvinne Lisbeth Larsen. Tusen hjertelig takk skal dere ha. Først må jeg få takke denne fantastiske juryen som har gjort et så utrolig godt valg. Og så må jeg takke alle de utrolige fine menneskene jeg jobbet med i motorbransjen. Jeg har jo jobbet ikke så veldig mye med dem nå, men jeg har truffet alle de fine menneskene som har hjulpet meg masse på vei. Jeg har trivdes godt i bransjen. Jeg sier bare det til dere som er her nå, og alle nye norske designere. Lykke til, stå på, dere er dritflinke. Og så vil jeg få takke mammaen min. Ha det! Ugress, takk for i kveld.